Saken forsvant litt i stortingspresidenter og justisministre som gikk av. Og så kom påsken. Men ut av påskesolas skygge kommer næringsminister Torbjørn Røe Isaksen. Forsøkte han å tvinge styret i Innovasjon Norge til å ligge unna Anita Krohn Traaseth? Eller ikke? Røe Isaksen, velkommen til Politisk kvarter. Tusen takk. Vi må friske opp minnet litt etter ferien. Styret i Innovasjon Norge ønsket å vurdere om toppsjefen i selskapet, Anita Krohn Traaseth, skulle få fortsette jobben. Staten, det vil altså si deg og Næringsdepartementet, som eier 51% av Innovasjon Norge, sa da fra om at dette burde vente, fordi styrelederen skulle byttes ut, og en ny styreleder burde bestemme om Krohn Traaseths skjebne, ikke han som uansett skulle ut. Du hevder dette var et råd, og at styret selv må få bestemme hva de gjorde. Men styreleder Per Otto Dyb mener dette var en instruksjon av styret, at det var tvang og et klart brudd på når staten skal blande seg inn. Det skal kun skje på en generalforsamling. Og så går Dyb av i protest. Kan du først si hvorfor det er viktig at staten ikke overkjører et styre som vil vurdere lederen i et selskap der staten eier? Fordi at en av de aller viktigste jobbene for et hvert styre, det er å vurdere administrerende direktør. Og det er en av kjerneoppgavene som styret har. Og grunnen til at det er viktig at staten er ryddig og ordentlig på dette, det er for at hvis ikke så kan det bli vanskelig å rekruttere gode styremedlemmer, og det kan bli vanskelig å vite om styret faktisk tar ansvar for beslutningene de tar, og så videre. Ja, hvorfor er det skillet så viktig? Hva blir konsekvensene hvis du blander deg der du ikke skal? Ja, altså hvis vi har en... Altså for det første så er det sånn at dette er regler for hvordan staten skal forvalte sitt eierskap. Også i Innovasjon Norge, selv om Innovasjon Norge er litt annerledes enn Hydro og Telenor, for det er jo et heleid offentlig selskap. Er det mindre viktig med disse skillene der, eller? Nei, det er underlagt det samme regelverket, eller det er faktisk en egen lov også, men det er eid av staten og fylkeskommunene i lag. Men grunnen til det er fordi at vi vil ha gode styremedlemmer i staten, og så skal staten opptre ryddig og ordentlig, og det betyr at instruksjon, for eksempel, av styret, det skal kun skje på bestemte, veldig formelle måter. Men så er det jo også sånn, da, som vi sikkert skal komme litt inn på, at det å ha kontakt med selskapene, og det å ha dialog med selskapene, det er helt vanlig og en nødvendighet også for å kunne være en god og aktiv eier. Denne saken koker ned til et møte eller en samtale du hadde med styreleder Dyb. Hva sa du til han om styrets ønske om å vurdere Krohn Traaseths stilling på neste styremøte, som er en del av denne dialogen utenfor generalforsamlingen? Ja, altså nå er det viktig, må jeg bare si først da, selv om jeg vet dere hater når man skal si noe først, at det var jo ikke første gang departementet hadde kontakt med Dyb, styrelederen, altså han hadde jo flere ganger tidligere også tatt kontakt med departementet for å diskutere nettopp dette, og fått beskjed om at det var styrets ansvar. Og så var vurderingen fra departementet og fra meg, og det var ikke et råd, det er nok å si det litt mildt, det var en klar mening fra statens side og fra største eier sin side, at når styreleder da skulle skiftes ut, så ville det være uheldig, eller i hvert fall kunne være uheldig for Innovasjon Norge, å bytte ut både styreleder og administrerende direktør samtidig. Og det er flere grunner til det, både fordi to nøkkelpersoner da ville forsvunnet, men også fordi at da ville et styre hvor kanskje kom store utskiftninger, eller i hvert fall styreleder ble byttet ut, kanskje ansette en ny person, eller stå i en ganske tøff konflikt, like før et nytt styre skulle komme på. Men så presiserer du da i denne siste samtalen med Dyb at styret selv skal få bestemme, ikke sant? Ja, og det er viktig, for det er sånn at Dyb har kontakt med departementet. Det er da noen andre i departementet som har en samtale med ham, eller to faktisk, så vidt jeg husker, hvor han da sender en e-post, hvor han sier at han oppfatter dette som en instruksjon, eller i hvert fall nær en instruksjon, og ber om å få et telefonmøte med meg. Og da er det ganske viktig at jeg ordlegger meg på en god og gjennomtenkt måte. Og for å si akkurat det samme som jeg har sagt til Stortinget, som har spurt en del om dette, så er det da viktig for meg å presisere at dette ikke er en instruksjon av styret.
Og det det både fordi at formelt sett så det ikke sånn vi instruerer styret. Og jeg tror heller ikke det ville vært aktuelt å faktisk instruere styret i et sånt spørsmål. Det ville vært veldig spesielt. Men det et klart og tydelig signal fra største eier, og de ordene jeg bruker, så vidt jeg husker, det at det ville være naturlig om det påtroppende styret vurderer administrerende direktør. Men at Dyb og styret selv skulle men, få bestemme. Ja, som jeg sier, altså jeg understreker da at det ikke en instruksjon av styret, og at jeg respekterer hvis styreleder uenig i det. Men så må jeg jo da skynde meg å legge til da, at jeg må jo bare ta til orientering, rett og slett, eller at Dyb har oppfattet dette allikevel på en annen måte, fordi at okay. Det ingen som bestrider det jeg har svart til Stortinget, og at jeg har sagt det, men at oppfatningen av dette allikevel har vært på en annen måte, og det jo ikke noe ønskesituasjon selvfølgelig for meg. Jeg vil jo ikke at styreledere skal være så usikre på hva som blir sagt at de trekker seg, selv om jeg veldig sikker på hva jeg sa, og også det har vi svart Stortinget. Men så til det du da ikke adresserer i ditt svar til Stortinget, for Dyb selv har da en annen versjon, og jeg siterer han fra Dagens Næringsliv, citat, statsråden og jeg har tydeligvis oppfattet dette helt motsatt. Jeg spurte han direkte, og i andre personers nærvær, om styret sto fritt til å fortsette behandlingen av forholdet til administrerende direktør, hvorpå han svarte, Nei, det ikke slik det skal forstås. Sitat slutt. Ja, nå, begge deler kan ikke være sant. At styret ikke altså, står fritt, som Dyb her hevder, ja, i en mail til Dagens Næringsliv, ja, og det du satt og sa i stad, at de kunne gjøre akkurat som men, de ville. Men jeg tror det greit å ha med seg her at heller ikke Dyb bestrider noe av det jeg har svart til Stortinget. At det ble sagt, nei, nemlig at det ble understreket at det ikke var en instruksjon av styret. Og så det sånn at i løpet av den samtalen, så altså, jeg kan ikke gå inn på detaljene i den samtalen. Du sa du husket alt. Nei, jeg sa ikke. Jeg husker alle detaljer. Du sa du trodde du husket hva du sa. Ja, jeg har ganske god kontroll på hva jeg selv sa i samtalen. Og det som vel sier seg selv, at jeg har en annen forståelse av konteksten dette ble sagt i, enn det Dyb har. Hvis han spør, står styret fritt, ja, men, og du svarer, nei, det ikke slik det skal forstås? Jeg forstår det hvis man leser det og får det referert akkurat sånn, og det da jeg sier at det sier seg vel selv at jeg har en annen forståelse av hvordan og i hvilken kontekst dette ble sagt. Og igjen så ble det understreket at dette ikke var en instruksjon av styret. Men ljuger han om at dette ble sagt her? Det ingen som har, altså hverken Dyb om meg eller jeg om Dyb har sagt at noen bløffer eller lyver i denne saken. Det en total avsporing. Men det vi gjenstår med at jeg mener at jeg har vært veldig tydelig på at dette ikke en instruksjon. Det også svart til Stortinget. Og sagt det, og sagt også at styreleder kan være uenig. Og så må jeg bare ta til orientering at han har oppfattet dette på en annen måte. Ja, for hvorfor går han av? Hvis du har vært så klar på at jeg forsøker ikke å tvinge deg. Nei, det må du nesten spørre han om. Kan det være noen andre motiver bak? Nei, vet du hva? Det helt umulig for meg å svare på. Det ville jo styrket din troverdighet i dine påstander. Jeg har ingen grunn til å betvile hans motiver, og heller ingen grunn til å betvile det han sier, og det han har oppfattet. Men kan det være at du har sagt to ting på en gang? At du har hatt et ønske om å sende en tydelig ordre, og så sier du samtidig at dette jo ikke en instruksjon, så har du ditt på det tørre. Jo, men det er faktisk der det viktige skillet ligger. Fordi når du beskriver det som et råd, så er nok det er for mildt. Fordi jeg har sagt at dette er vår mening som eier. Vi mener ikke noe om administrerende direktør som sådan. Vi mener absolutt ikke at ikke styret har ansvaret for dette. Men vi har et synspunkt i en helt konkret situasjon på når, altså på rett og slett fremdrift og når ting burde skje. Men det er ord mot ord her. Han sier at du forsøkte å tvinge ham. Du sier at nei. Ja, men nå legger vel egentlig du ord i munnen hans. For han sier ikke, han har aldri brukt ord som tvang, han har sagt at han oppfattet dette som... Ja, det er en folkelig måte å si instruksjon på. Ja, jeg skjønner det, men tross alt nå det sånn at
I denne saken så er det viktig for meg å forholde meg særlig til Stortinget som spør om dette, og som jo har vedtatt retningslinje på en ryddig og skikkelig måte. Og derfor er det viktig at det hele tiden ble sagt under samtalen at det var at dette var et område hvor styret kunne være uenig. Det ble også understreket at dette ikke var en instruksjon av styret, men at det var et synspunkt fra eier på akkurat når dette burde skje. Og så betyr det at styret selvfølgelig til enhver tid står fritt til å vurdere administrerende direktør. Ikke bare det, det er jobben deres å gjøre det. Vi husker SSB-saken, og vi skulle kanskje hatt opptak av den type samtaler mellom eier og selskap. Terje Aasland, du er næringspolitisk talsmann for Arbeiderpartiet. Har du fått svarene du trenger? Nei, jeg synes denne samtalen som dere nå har hatt faktisk gir grunn til enda mer forvirring. Eller i hvert fall en oppklare på ett område, det er at nå får vi redde på at det var næringsministerens klare mening å si fra til styrets leder at den skulle stoppe prosessen knyttet til daglig leder. Det var ikke det jeg sa. Det var det som ble sagt nå. Du sa at det var departementets klare mening og kunne altså si fra om at den skulle stoppe denne prosessen, eller i hvert fall gi uttrykk for det som er departementets syn i denne saken. Og da er vi altså i slutten av februar. Denne saken tok styreleder opp med departementet allerede i desember. At styret og han hadde til hensikt å gjennomføre en prosess knyttet til daglig leder. Den prosessen blir orientert om flere ganger til departementet uten at departementet griper inn, som naturlig er utifra de retningslinjene og reglene som gjelder. Og så skjer det et skifte i næringsdepartementet. Monica Mæland går ut, Torbjørn Røe Isaksen kommer inn, og plutselig så har hele situasjonen snudd på hodet. Hva kan grunnen være til det, mener du, siden du nevner det? Nei, altså det er det som er det viktige for også Stortinget å få greie på. Er det en politisk bevisst handling for å stoppe en prosess som styret har igangsatt og som departementet eier tidligere har akseptert eller ikke? Det svaret har vi ikke fått. Og jeg synes jo det som nå kommer fram av den samtalen som dere har i forkant nå, tydeliggjør at det har vært både næringsministeren og departementets klare mening å få stoppet denne prosessen i påvente av et nytt styre er på plass. Og det synes jeg er svært uheldig. Det griper direkte inn i det som er styrets arbeid og styrets kompetanseområde i et selskap. Det han sier nå, Røe Isaksen, er vel at regjeringsendringene da, med deg inn og Venstre inn i regjeringen gjør at man beskytter Krohn Traaseth. Ja, nå er det jo ikke det han sier da, og det tror jeg Terje Lien Aasland er en klok telemarking, så jeg tror han ikke sier det med vilje, men bare hvis det var det han hadde sagt, så er det selvfølgelig feil. Altså, jeg har hverken reelt eller i møter eller telefonsamtaler noen mening om hvem som skal være administrerende direktør i Innovasjon Norge. Det er ikke min jobb. Og så er det en viktig forskjell også på når Terje Lien Aasland sier at vi har gitt et klar beskjed eller om å stoppe dette, så er det en veldig viktig forskjell på det å uttrykke et synspunkt og det å gi en beskjed. Nettopp fordi at det å gi en beskjed og si at dere må stoppe, det er noe annet enn det å si at styret bestemmer. Det er ikke en instruksjon av styret, men vår mening som eier i en veldig spesiell situasjon, hvor det avgjørende som hadde endret seg jo ikke var et skifte av statsråd, men at styreleder hadde fått beskjed om at han ikke ville få gjenvalg. Altså at i løpet av litt over 2 måneder, så skulle det komme en ny styreleder, og da er det jo naturlig at det kanskje også kommer nye styremedlemmer. Aasland, er du tryggere i din sak på om dette bør bli en sak for kontrollkomiteen eller ikke? Om det bør bli en høring av dette? Ja, det har ikke vi tatt endelig stilling til, men jeg synes det er veldig mye uavklart fremdeles i denne saken som det er viktig for Stortinget å få rede på. Det er sånn at vi lager de retningslinjene og er opptatt av at de reglene skal følges selvfølgelig, fordi det handler om statens troverdighet i eierskapet, og vi eier store verdier som er viktige for fellesskapet vårt. Du, til slutt, Aasland, var Arbeiderpartiet noe særlig flinkere til å vokte disse grensene da dere hadde næringsministeren? Vi har helt sikkert også gjort våre ting som kunne vært og var diskutert, og Høyre var en av de kritiske stemmene når vi satt i posisjon og utøvde eierskapet, sånn som vi også nå tydelig er overfor nåværende næringsminister. Kun ute etter å svekke AP-statsråder, sa dere den gang. Nei, nå har vi en prosess som er helt opplagt uavklart. Det er det eneste sikre på dette. Det er helt opplagt at næringsministeren har hatt en mening om prosessen
prosessen til daglig, som styret har igangsatt i forhold til daglig leder. Og det mener jeg er viktig at vi får klarhet i hvordan dette ble håndtert. Det er viktig at vi følger reglene og de prosedyrene som er lagt, og at det styret får lov til å gjennomføre det de har kompetanse til, og at ikke en har innblanding fra eier i denne type saker. Det er særdeles viktig. Takk Terje Aasland, takk Torbjørn Røe Isaksen. Så får vi se senere i uka om det blir en kontrollsak av dette eller ikke. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.